Abel Stensrud og Gabriel Andersen, til slutt så redder vi inn et poeng her. Hva er deres umiddelbare tanker rett etter kampen? Nei, det er litt vanskelig hva man skal si etter kampen. Jeg synes ikke vi starter så bra. Og så får jeg den der offside-målet da, som jeg er ganske sikker på ikke er offside, men det er lett å si nå da. Og så synes jeg vi kommer ut i andre omgang veldig bra. Aggressivitet, passion, som er det viktigste. Og så får vi 1-1 der. Og så føles det som at de får 2-1 ut av ingenting egentlig. Det er litt vanskelig å huske nå. Og så kommer Chris Wood der etterpå. Det er deilig. Ja, du sier jo den første scoringen din som var et veldig fint mål for øvrig, som annulleres for offside. Du mener at det ikke er offside? Ja, det er lett å si nå når man liksom scorer det at det ikke er offside. Men for å være ærlig så tror jeg det ikke var offside. Så det kan man jo bare se på video. Men ja. Det var i hvert fall et fint mål. Og så får du inn 1-1 der. Og etter hvert, hvordan føles det? Nei, det føltes bra. Da tenkte jeg egentlig at vi bare skulle kjøre på og snu det. Men så ble det ikke helt sånn. Men ja, et poeng, man får se hvor viktig det ene poenget ble da, mot slutten av sesongen. Så kommer 1-2 da, litt ut av ingenting som du sier, og så kommer du inn Gabriel og får heada inn 2-2 der. Og det var veldig forløsende, så det ut som ut på banen der også, men ta oss gjennom den scoringen din. Ja, nei, det føltes godt. Jeg vet ikke hva det minuttet var, kanskje rundt 85. Vi har litt sånn, jobbet med litt plan B og sånn, så vi får det til. Fløtter på to spisser, og så litt innlegg fra litt bakre i banen, og så ser jeg egentlig bare at jeg har mulighet til å stusse den rett i mål, og så gjør jeg det. Så det var bra. Og så var du nære på like etterpå med et innlegg fra David Hixon der, som du er på header. Hva skjer der? Nei, jeg kommer ganske nært. Jeg ser han ikke før han er helt oppi, og så skal jeg bare, skal jeg stå sånn der keeper, tenker jeg skal bare stusse han ned i nærmeste, og så stusse han i med EA skulder og går over, så det er jo kjipt å tenke på at det kunne vært tre her, men jeg tror kanskje det ene poenget kan være veldig viktig når vi begynner å stelle opp til slutt. Mm. På slutten der så kjører vi jo et voldsomt kjør på overtida og er egentlig nære ved å ta ledelsen der. Er det sånn at det er lov å håpe på tre poeng da? Ja, det var jo egentlig det vi gikk for. Jeg vet ikke om det var så smart, men man går alltid for tre poeng. Altså, uavgjort på hjemmebane føles som et tap. Men vi får bare dra opp til Grefsen stadion neste helg og knuse Kjelsås. Så er alt gjort, holdt opp på siden nesten. Det høres ut som en god plan, og nå er det jo tre kamper som gjenstår. Vi er ett poeng foran Egersund. Snakkes det noe om opprykk i garderoben nå, eller er det liksom diplomatisk og en kamp om gangen? Ja, det er jo... Kan man skal svare på det da? Nei, vi prøver hodet på plass også til hver enkelt kamp, og så får vi telle opp til slutt hvor mye det blir, men selvfølgelig, det er jo når man er i det føresetet, så er det jo lov å håpe på alt. Vi gleder oss til Kjelsås-kampen, og gratulerer med et poeng. Takk.